Velkommen til OK-stasjonen. Det innvigning her. Mye folk i Røver. Har vi klovner borte? Har vi klovner der? Har vi klovner der? Det har vi. Han vil kvise oss på bilen hvis vi skal søke å få en intervju med han. Tar. Han har skuttet seg halvuk. All gode tar han der. Skal vi se om han tar på fersken. Her går han til. Tar på fersken. Hallo, Graben. Hei. Du tar med deg all godis, jeg. All godis. All godis, jeg. Hva er det så? Jeg byr på glass. Byr på glass? Aha, du har glass, Jan. Ja. Aha. Det er GB... GB-glass. GB-gubben, jo. Er det GB-gubbe? Ja. Han er glad, han er glad. Han er glad, han er glad på unna, du. Så fin nese du har, du. Ja, det er fint. Hva er det? Han kan ikke tute. Kan ikke supe, sa du? Han kan ikke tute. Nei. Hva jobber du med ellers når du ikke... Jeg er GB-gubben. Hva? GB-gubben. Er det han? Ja. Hele år, altså. Ja. Fint hår og alt. Ja. Du er født sånn, altså. Du er født. Ja. Du ser mamma ut til den samme far i påhåret og mamma også? Nei. Mamma er rødhårig, og min pappa er hvithårig. Oi, så fikk jeg blanding, du. Ja, det ble det så. Hvor kommer fra en til den som vet det? Nei. Nei. Det er hemmeligt. Det er kanskje Venus. Har du valgt det? Nei. Nei, det er fel hold. Andre holde. Nei, andre holde. Det var skumt. Fy faen, det var skumt. Kan du synge en sang? Hva er det? Nei, jeg kan ikke synge ut sang. Kan du synge en sang da? Nei. Kan du si noe fint om fremtiden? Hva tror du om folket i Avik er om 1000 år? Jeg tror det kommer opp på bra. Om 1000 år? Deriblandt er bra. Om 1000 år, tenker jeg. Fint, det er bare fogelmannen i... Fogelmannen er noe kvar. Og Arvika folk er noe kvar. Tror du det? Om 1000 år? Ja, ja. Ok, sier du det. Takk. Og jeg er kvar. Ok, takk.